og velkommen til Lundby. Da blir det spillet Geis og Vegas, og da håper jeg det kommer til å skje en masse ting som ikke er sånn til meg. Jeg vil prøve, i dag så vil jeg prøve å skyte folk uten at jeg blir tatt av politiet. Det er egentlig veldig lett, men kanskje ikke noe nei eller noe. Thank you.
Classic LPs before succumbing to paranoia, locking himself in a shack in Badlands, Montana, and declaring himself the king of Basteronia, a small sovereign nation, population 1. As a result, we haven't heard anything from Chucky since 1974, but while rummaging through some used record bins at an estate sale last month, I stumbled across a rare gem. It's an acoustic demo of Baster's early single, Chicken, Chicken, Clock's a Tickin'. And we're going to take it for a spin later on this afternoon right here on 101.4 Classic Vibes. You've got 101.4. You've got the Harry Jones. And now you've got the Hillbilly Hellcats with Crazy Little Baby. Ligger det bara en... Var ligger det en politibil här nere? Jeg tror jeg vil ende videoen her, og bare si ha det, og vi ses i neste video. Ha det!